Det vi skal prøve nå, det er også å lage et poengsystem for spillet. Når du starter her, så flyr du av sted, og så skal du få poeng når du passerer søylene. Og det vanlige i Flappy er å gi ett poeng for hver gang du passerer et par søyler. Så det første vi gjør, det er å gå inn på data der og lage en ny variabel, og kalle det bare for den variabelen for poeng. Variablene, hvis du ikke gjør noe med det, de blir stående på skjermen. Det går an å flytte på de boksene her, hvor de skal stå. Det går også an å skjule boksene. Vi trenger jo ikke den der ramlevariabelen, den er jo ikke bruk for i spillet. Men vi trenger variabelen som heter poeng. Og den variabelen må jo settes til 0 hver gang spillet startes. Så hvis jeg trekker den her inn og legger den der, når jeg har merket fuglen der, så settes poengsummen til 0 hver gang spillet startes. Det som er litt av utfordringen er å finne ut hvordan vi skal få telt de poengene som fuglen får. Jeg fant ut at det jeg kan gjøre, det er å utnytte det her med tida. For det er jo sånn at de søylene, de dukker jo opp først etter lang tid, og så med jevne mellomrom hvert andre sekund. Så jeg lager bare en ny figur her, og så la jeg inn at når spillet starter, altså når flagget blir klikket på, så skjules en sånn liten tekstmelding som har laget det her, så rakt den her. Du fikk et nytt poeng. Og når den blir skjult, så ser du ikke den. Det er når spillet starter. Så skal jeg vente i 7 sekunder til den første søyla er passert av fuglen. Så endrer jeg poeng med 1. Da blir poeng satt til 1 her. Og så for alltid etter det. Vent 2 sekunder og øk poeng med 1. Altså endre poeng med 1. Vi skal se hvordan det virker. Vi starter opp her. Fortsatt er poeng 0. Så når han går forbi den der, så får han 1 poeng. 2 poeng. Og så var ikke jeg god nok til å få 3 poeng. Men der systemet virker. Det du må passe på er jo at du, hvis du endrer den der tida mellom søylene, eller hvor fort den første søyla dukker opp, så må du endre på det her igjen. Så vi kan kalle den der for poengteller.